skal skru den inn I feltet på bakre stolpe. Den mot Mame, som blir rivet til Sotra. Kommer fra... Ja, skal vi ta med Mame! Yes! Nei, har du sett for en kommunikasjon da? Nei, hva det? Nei, det der for en tabbe. Ja, og her kommer Sotra igjen, og så har de snudd kampen på. Rapporterer dette her da, tvers over, og så sitter tre. Lempes inn I feltet igjen. Og havner på brøstet til Mame! Oi, har du sett da? Det serieåpning I PostNord-ligaen, og det Ja, så det stor sjanse, og så det mål! Madusson, Sandra Kumar, Adrian Olsen Teggen. Prøv å vinne på Skvold I duell med... Og så kommer han gjennom! Og så sitter nummer 1! Igjen, og så det et straffespark! Skaffet av... Da kommer Bekmo, går inn I veien. Og fint duell på Morgan Karlsen, og skåring! Lagt innlegget, ja det får du. Ikke vinner enda, Ballen vinner den! Nå har skåret! Den går I mål! Og så skal han gjennom Kling, gjør det fint! Hedde I mål! Martin Olsen får med seg Myklebuss, tar den inn med keeper, setter han! Med sin historie så det jo et lag som straffen tas på nytt, og da setter han I samme hjørne, og den setter han I mål, enkelt.